Jeg hoster en 1000 V-Bucks giveaway akkurat nå på denne videoen her, så alt du må gjøre er å kommentere Fortnite-navnet ditt i kommentarfeltet. Du trenger ikke abonnere, du trenger ikke å like videoen eller noe sånt. Bare kommentere navnet ditt på Fortnite, så skal jeg plukke en heldig vinner til neste video. Tusen takk, og takk for meg. Ok, det er en ny update nå i Fortnite 4.2, hvor det har kommet en ny Assault Rifle, som er en Famas, tror jeg. Så kommer epler rundt på mappet, og det er noen andre endringer som jeg egentlig ikke bryr meg om. Men jeg har fått jævlig mye hatkommentarer at jeg suger i Fortnite. Og ja, du trenger å kommentere at jeg suger, for jeg vet det allerede, ok? Den videoen som heter «Jeg er Norges meste Fortnite-spiller» er sarkasme, det er ironi. Jeg vet at jeg ikke er Norges beste, jeg er langt ifra Norges beste. Og den fikk alt for mye hat enn det jeg forventet. Det var en kødd, så nå vet du det. Jeg er ikke flink, jeg vil bare gjenta meg selv en gang til. Jeg suger i Fortnite, men hør nå. Jeg har rebindet bygging og sånt på tall. Så pickaxe som Q og våpen og sånt, det er bare X og C og ja. Jeg skal prøve å bli bedre, ok? Jeg har prøvd mitt beste nå i det siste å lære meg litt ting og tang. Så jeg skal prøve å bli bra, bare sånn at jeg kan være god nok, skjønner du? Men, det er mitt første game etter updaten. Vi skal prøve å finne noen epler. Jeg skal egentlig prøve å vinne spillet så klart, men jeg er ikke noe flink, så jeg kommer til å hoppe ned hit til det krateret der borte. Få noe god loot før vi dreper noen folk. Jeg er ganske sikker på at vi klarer i hvert fall å få 2 kills i starten. Hvis folk går etter oss, jeg vil lande først. Da er jeg høyest sjanse å vinne. Ok, jeg tror det er flere folk som går til krateret. Ja, i hvert fall han der. Men også, tusen takk til alle dere som faktisk har kommentert snille ting, selv om jeg suger. Jeg håper ikke videoen var for ille og triggeret for mange folk, men sånn er det bare. Jeg har det her. Jeg hører en golden chest her oppe. Jeg er helt glemt på en ting. Åh, der var den, vet du! Den herregud. Jeg tror jeg scroller, for jeg er ikke helt vant til kontroll sånn her, men her er nye våpene som jeg snakket om. Det er faktisk mitt første game, så det er egentlig litt sykt at jeg fant det allerede, men jeg skal prøve å konsentrere meg på in-game. Oh shit, tror jeg er en du der. Oi, helvete! Hvor er han? Oi, svarte. Åh! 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 Jeg suger, men vi fikk han holdt. Herregud! Få hjertet i halsen for svarte. Ok, jeg må bandasjere opp her. Satan. Jeg hater spillet her. Åh. Jeg tror det kommer folk her. Jeg har egentlig gammel kontroll, så jeg suger det faget. Sorry. En død. Han ble skutt fra et eller annet sted. Åh. Enda en død. Ok, vi kommer nok til å bli drept nå, det er en sniper der borte. Men jeg skal prøve å bygge når folk skyter på meg. Oi, svarte. Ja, der ble jeg treffet, ja. Det er en sniper. Oi, den er ikke hammer, den. Oi, jeg er så treig. Åh. Nei, jeg vet egentlig ikke hvorfor jeg er... Shit.
Ok. Hvor er han, gjøken? Da er han. Åh, han er død. Oi, oi, oi. Jeg er ikke så dårlig, gutta. Hei, hei. Der er den. Jeg skal prøve å rushe han, fordi jeg suger. Løper. Satan. Faen. Ja, jeg gjorde bedre enn forrige gang. Hoppe et nytt game. Da prøver vi samme taktikken. Jeg går ned i meteorkrater, for der er masse bra våpen, og jeg tror jeg kommer til å drepe de første som er der, som jeg gjorde forrige game. Det er nesten egentlig bare lykke, hvem som får best loot, men la oss egentlig bare se hva som skjer. Da tok vi en. Ok, bare one-tap meg, du. No problem. Jeg tror det er runde 4 vi er på nå. Samme taktikk, vi bare går til det helvetesølet her med 1000 andre mennesker. Og siden jeg er Norges beste Fortnite-spiller, så klarer jeg å komme ut av det stedet her i livet med i hvert fall en kill. Jeg vet egentlig hvor det skal gå, sånn at tryggest er en pyse. Det er 2 kills. More to come. I helvete. Tre kills. Jeg stikker. Han er mer liv enn meg. Åh, yes, vi fikk hevn. Sweet revenge. Yes. Oh.
Folk hopper jo spredt med en jævla sjokkunnsyn. Kan ikke folk bare... Jeg tror det er sånn 10. gangen eller andre her, og jeg kjenner at jeg er ganske klar for å ragequitte. Vi setter det på nå. Bakveggen. Han drepte meg bakveggen. Det her er nok Fortnite for meg i dag, så jeg prøver igjen en annen dag. Takk for at du så på. Ikke glem å skrive i kommentarfeltet in-game name ditt på Fortnite. Det er en giveaway som går nå, så takk skal du ha. Det er 1000 V-bucks. Ha det.